Rope develop. Rann ut här då. 16. Det är huden ut och det piper till. Ja? Det är hudet. Nej. Det är kanske nog det kommer ut finalen. Ja, men alltså du kastar med det bilen. Det skulle ju vara det. Nej då, grej. Nå, gemo. Snart. Ja. Snart, ja. Ja. Ja, men det är bil. No question. Ja, 8-20 bilar då. Ja, 8-20 bilar, ja. Sätter mig i ordet, alltså. Ja, det är en kärlek. Bra där, en kärlek.
88. Der har du det dyre skolen da. Ja. Dyre feil sånn, ja. Det beste, du. Det du. Er det mitt 50? Nei, da. Fy faen.
Nei da. 31. Men du är ner på här så är det ja, nästan. Kom igen då, Jonas. Nu. Åh, fan. Här är det sjukt. Han er jo 180, det er ikke for sent. Bare på gang. Hopp på gommet nå. Hva sa han nå? Hopp på gommet nå. Dobbel fire bull. Fy faen. Kan du råte deg ut? Nei. Fy faen. Det er 38. 20 rest. Men altså, vi ikke triver det noe. Nei. Vi skal kjøre triver det. Nei, det er sånn. Jeg sa ikke å komme hit, for det var en trivelig. Ja. Kom igjen da, åk og den, da må vi sette på en bil. Det greier jo veldig. Nå åkser du. Ja, jag har såpass att gå på att det är där. 2-4 nå. 2-4. 2-4. Nej, då må du låna i bil til. Nej, det har ikke vært å ta 2-4, ser du. Det kostet så lukta, det er så god, du skal få lukta. Hvis det er heller rå. Vi lånte pilen. Nei, kom igjen nå, Jon Olav. Sendt nå, sendt nå, Jon Olav. Jon Olav. Ja. Ja. Oi, gud. Okay. Nei! Sinn! Sinn, ja. Nei, du faen, det var luft. Nei! Jeg skal 2-4. Så drøm du nå. 2-4. Ja. Jeg har hørt på henne nå. Ja. Jeg har hørt på Kjell Magne. Ja. Hvorfor ser ikke det går? Nei, men. 17. Gjør flikk. Fint bøst.
Nå, jeg skal fire dubbelt seks, det er ubedrivet. Nå, Jon Olav. Sorry, fans.